Kroken vi bruker er en Mustad C47S NP. Jeg bruker også en saks, veterinær saks. Videre så bruker jeg en Loon Gator Grip, en dubbing spinner. Og jeg bruker Vanyard Silsfur Fluo Orange. Og jeg bruker også Norwise Automatic Bobbin, som er fylt opp med rød tråd. Stikka jeg binder på er en Norwise stikke. Og som ribb på flua så bruker jeg 0,30 kobbertråd. Og for å holde selen på plass i løkka så bruker jeg blå ekstra Swix. Ja, nå har jeg satt kroken i stikka. Jeg bruker Norwise Automatic Bobbin med pinnetråd. Fester inn tråden. Surrer nedover. Sliter av tråden. Og jeg fester inn kobbertråden. Surrer den godt fast. Surrer bakover mot krokbøyen. Bruker også fingernageren til å bøye den litt ned. Surrer fast helt ned i krokbøyen. Og fester den inn i holderen. Bruker stikka til å legge en trådbase på kroken. Så jeg får tetta hele, så ikke det er noen blank krok som stikker imellom. Skinner imellom, mener jeg. Lager et halvstikk. Og legger tråden i trådholderen, som Norwise har. Løsner på kobbetråden. Og bruker rotasjonen på stikka til å legge ribben. Dette er raskt enkelt. Kan nesten ikke gjøres raskere enn det her. Og fester inn kobbertråden med flere gode surringer. Så bruker jeg bare surreren nå, så sliter den. Drar tråden litt bakover. Lager en dubbingløkke. Tetter løkka så ikke han er åpen i enden. Og fester inn Loon Gator Grip dubbing spinneren i løkka. Og så finner jeg fram selhullen etter å ha lagt dubbing eller voks i dubbingløkka. Det er for at selhullen skal holde seg bedre på plass. Og tar ut litt selhull. Prøver å sortere ut, eller prøver å dra ut så jeg har like for lange fibre i løkka mi. Sortere ut, kanskje fylle på litt mer. Det ble litt lite, så jeg. Ta på litt til. Så jeg får en grei mengde her. Så splittet jeg løkka, får lagt selhullen i midten, drar den ganske langt opp i løkka, ser du. Og nå vil den skivoksen gjøre at den her holder seg på plass. Så spinner jeg dubbingspinneren. Den får spinne godt. Dette her begynner å rotere. Så ser du, nå spinner jeg den selhullen fast. Jeg bruker også fingrene for å få spinne litt ekstra. For å bruke vridninga i tråden for å få dette her til en god børste. Så
Sånn, når jeg er fornøyd med det, så tar jeg fram hackleklemma til Stonefall. Fester den inn på tråden. Satt den av veldig. Der, ja. Og så surrer jeg dette på som et tackle. Og liksom få den litt ordentlig. Der, ja. Og så prøver jeg å dra fibrene bakover samtidig som jeg surrer dette fram. Det er veldig opp til hver enkelt hvor mye hackel eller hvor mye selull vi har i den løkka di. Noen syns kanskje at dette her er veldig mye. Andre syns det er akkurat passe. Det er i hvert fall ikke for lite. Det er nå helt sikkert. Klipper jeg av. Så bruker jeg Norm Norlanders fine triks her. Du skal snart se. Så bruker jeg en halvstikk, så ikke dette her skal gå opp. Fester inn. Og så tar jeg den gummislangen som jeg satt på sjølve tråleren, og drar den bakover. Så jeg får alt unna krokøyet. Fester inn. Tar fram vippfinishen min. Legger et par vippfinisher. Nå er jeg snart i mål her. Det er egentlig å klippe av. Så setter jeg bare slanga tilbake på tråleren. Det kunne jeg selvfølgelig gjort mens før jeg klippet av, da. Men det glemte jeg. Men det er ingen fare. Så der. Da er det egentlig bare å få lakka denne flua her. Det har ikke jeg gjort på videoen, men det skal jo gjøres, da. Og lakk gjerne så mange ganger du vil. Så kan du også pirke ut litt av selula. Her bruker jeg en kam. Det kan du bruke. Du kan også bruke en type dømmingnål for å dra ut noen ekstra fiber. Dette her er en solid flue, folkens. Den sitter Den tåler utrolig mange fisk og fisker utrolig godt. Så jeg tror nok at dette her blir flue du blir fornøyd med i kalde vintermåneder. Så takk for meg. Det var alt for denne gangen. Velkommen til neste video.